Ja, nå fortsetter vi med punkt tre når det gjelder disse f-ene. Vi har vært på forsoning, som er hovedgrunnlaget, og frelse. Og det tredje nå skal være forløsning. Forløsning. Og det som vi skal snakke om i 'Forløsningen' i Samen, handler om at vi trenger at ting forløses i våre liv. Det vi har i Kristus, det må forløses i oss ved at vi altså vandrer i det som Vi har fått av Jesus, er det nye livet. Vi har jo fått en helt ny stilling. Det gamle er borte, som sagt, og alt har blitt nytt. Og det vil si at Vi har fått en ny stilling i Kristus, og vi skal få lov til å være i det, leve i det og bevege oss i det. Hele vårt liv vi har på denne jorda. Og derfor er det så viktig å innta det som Gud har allerede gitt oss. Han har gitt oss et helt nytt land. Det vil si et helt nytt liv å leve i. Et annet grunnlag som sagt å leve på. Og Derfor trenger vi å bevege oss for at dette skal løses og forløses i oss. Og vi kjenner at forløsning, den er viktig for oss. At vi ikke bare tenker at det skal skje på forhånd. Nei, når vi går inn i det og beveger oss i det Herren har for oss, så forløses ting trinn for trinn i våre liv. Trinn trinn for trinn i våre liv. Og jeg skal ta et lite eksempel på hva forløsning kan være. F.eks. For forløsningskraft. F.eks. For når et barn blir født. Det er en del av dem som har, Vi menn vi føder jo ikke barn, men kvinner føder barn. Men skal dette barnet komme ut, så står det I Isaiah, så står det at barnet er kommet til modermunnen, men det er ingen kraft til å føde. Og hvis det ikke er kraft til å føde, så kommer altså ikke barnet ut. Det trengs kraft, forløsningskraft, for å få barnet ut fra mors liv. Det var bare et eksempel. Det vil si, for at vi skal kunne komme videre i ting, i livene våre, så trenger vi å få drives bort fra noe og frem til noe. Det vil si at når vi opplever forløsning, så beveger vi oss fra noe og så beveger vi oss til noe. Det vil si, det er en vandring i det Jesus har for oss. Da, lagt ned i oss, så kan vi bli forløst. Vi kan bli forløst. For når ting kommer frem, ting for ting kommer frem, når nye ting blir forløst, så blir du så oppmuntret. 'Å, Jesus, nå så at nye ting kom frem.' Når jeg vandrer i tro på deg Det er forløsning i Guds kraft. Da forløses det, og ting kommer frem. Nye ting blir forløst ut fra livet du lever i Kristus Jesus. Og det er vidunderlig. Og jeg vil ta noen forskjellige punkter når det gjelder dette her. Hva slags løsning bidras inn i våre liv? Det syndenes forlatelse er jo det viktigste utgangspunktet. Vi er jo kjøpt fri, altså, ved Jesus' seier på korset. Det vil si at vi har fått syndenes forlatelse i ham. Og det står i Efesene 1, vers 7.: I ham har vi forløsningen ved hans blod. Syndenes forlatelse etter Hans nådes rikdom. Fikk du det med deg? I ham har vi forløsningen ved hans blod. Den viktigste forløsningen vi fikk i våre liv da vi tok imot Jesus. Det var at vi ble forløst fra det gamle livet. Vi ble fjernet fra det gamle og ført inn i det nye. Er ikke det fantastisk? Det er den sterkeste forløsning som skjer i våre liv, da vi ble tatt bort fra synden, inn i renhet. Bort fra døden, inn i livet. Bort fra synden og elendigheten, inn til renhet, altså. Er ikke det flott? Og det vil si at vi ble ført fra mørket og forløst inn i lyset. Det var den viktigste forløsningen vi opplevde ved hans blod, Jesu blod. Så ble vi forløst fra det gamle. Så ordet 'forløsning' er at vi blir ført fra noe og til noe. Fra noe og til noe. Og dette er helt vidunderlig. Vi er, vi som er frelst, har fått Guds rike som vår nye sted. Vi ble ført altså fra mørket og inn i Guds sønns rike. Og Dvs. Si, vi er inn i det nye. Vi ble forløst fra mørkets makt og inn i det nye riket i Kristus Jesus. Så dette er en forløsning som må skje. Det trengtes kraft for at det skulle skje. Og forløsning, det er Guds kraft til å bli ført fra noe til noe. Det andre som også var nevnt i en annen forbindelse, det var rettferdiggjørelse. Rettferdiggjørelse. Og det står også klart i Guds ord om for, uh, dette med forløsning og rettferdiggjørelse. De blir rettferdiggjort for intet av Hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Romerne 3, 24. Og det vil si at den forløsningen vi er rettferdige ut fra Hans rettferdighet. Vi er rettferdige pga. Hans rettferdighet. for løsningen gir oss del i Hans rettferdighet. Det vil si, vi kom bort fra urettferdigheten, forløst fra urettferdighet, og inn i rettferdigheten i Kristus Jesus. Forløsning er altså å bli fjerna fra urettferdighet og inn i rettferdighet. Det er en forløsning som skjedde da du kom inn i det nye livet. Du ble også borti gjennom forløsningen. Det er en forløsningskraftforløsning. Og vi trenger forløsning i våre liv, så vi kommer fra ting til noe nytt gjennom Guds kraft og gjennom det Han har gjort for oss. Og derfor handler også rettferdiggjørelsen om at Han har ført oss inn i rettferdiggjørelsen gjennom å forløse oss fra urettferdigheten til rettferdiggjørelsen. Så derfor vet du det, at dette er en del av ditt liv. En annen ting som er bare også veldig viktig, det er en frigjørelse fra syndens makt. En frigjørelse fra syndens makt. Den blir vi også frigjort fra ved forløsning. Og det står i Titus brev, det er andre kapittel og vers 14, for at du skal også forstå det. Han som ga seg selv for oss for å løse oss ut fra all lovløshet og rense for seg selv et eiendomsfolk som med iver gjør gode gjerninger. Det vil si Du ble ikke bare tilgitt, men du ble fridd ut fra syndens makt. Før hadde synden makt i ditt liv, men du ble forløst ifra det. Og det vil si at nå i dag så er du fridd ut fra syndens makt. La den aldri få tilbake makt i ditt liv. La ikke synden få makt i ditt liv igjen. La ikke synden få makt i ditt liv. For synden, den får makt hvis vi vender vårt liv tilbake til det gamle. Du er forløst ifra syndens makt. Du er forløst fra syndens makt. Og du er kommet inn i et helt annet område. Du er kommet i et helt annet område. For syndens makt er kun i denne verden, i Guds rike, så er ikke denne makten. Han forløser oss fra syndens makt, som sagt. Hvorfor lar vi oss da drive så ofte tilbake til feile ting? Ting som vil ødelegge oss? Det er fordi at man ofte blir forført. Forført av denne verdens fristelser og plager og gir makt han gir makt til ting i denne verden. At vi lar den få makt i våre liv. Og jeg har bare lyst til å si til deg du har makt til å være fri. Han har Den som gitt deg alle ting for å være forløst i frasyndens makt. Hvilken makt kan det være som holder deg til én ting? Det er mange som blir forført av både Sånne lystfølelser. Kjødeslyst. Andre ting som handler om ting som er elendig og ser elendige ut. Men all årsak til at djevelen vil gjerne ha makt i oss igjen når vi har kommet inn i Guds rike. Hold deg borte fra disse ting ved å se å jeg har makt i Jesus Kristus. Han har forløst meg fra syndens makt. Den skal ikke ha makt over meg i denne verden. Synden skal ikke lenger ha makt over meg i denne verden. Det eneste makten jeg vil leve i, er Guds makt Guds makt i mitt liv, i Jesus Kristus, så jeg kan leve fri fra denne verden. Det er en forløsning som har skjedd. Han har ført deg fra det gamle og inn i det nye, og dette må du alltid forstå. Du har makt til å holde deg borte fra syndens makt. Ikke bare vite at du er forløst, men du har makt til å holde deg borte ifra det. Herren har allerede forløst deg ved sitt fullbrakte verk. Da du kommer inn i det nye riket, som er Guds rike, så har du all myndighet til å bruke dette. Til å bruke dette. Til å leve fri fra synd. Fri fra synd. Hvorfor er det viktig å leve fri fra synd? Det er akkurat av den grunnen at vi skal ikke være avhengig av Ikke avhengig av denne verden. Vi skal være avhengig av det nye livet, Jesus, som er vårt nye liv. Som er vårt nye liv. Det er mange ting som prøver som sagt, å dra mennesker inn på negative områder igjen, for vi vet det. Enda vi er forløst ifra det, så prøver vi å trekkes tilbake. Men det går på hva vi fokuserer på, og lar komme til oss. Vet du gjennom For eksempel Mange ser på filmer, går inn på forskjellige slags eh, Ja, ting som de ser på. For eksempel noe som jeg kan si, Pornografi har fått veldig mye makt i menneskeliv, til og med prøvd å få makt i kristnes liv. Det brukes utrolig mye i denne verden angående seksualitet, og derfor er det mange som fester blikket sitt på det. Og Jeg har lyst til å si til deg at du har makt og myndighet til å være fri fra all pornografi, men da må du bruke makten. Der du er forløst ifra det. Hvorfor skal du få makt når du allerede er forløst ifra det? Det er ved at vi blir forført til å se på det og bli opptatt av det. Derfor har jeg lyst til å si til deg av hele mitt hjerte Snu blikket ditt. Se ikke lenger på det. Og så sier Jesus i ditt navn Forløs meg igjen ifra disse ting. som prøvde å få meg tilbake igjen. For det er slike fristelser som altså lett for å få oss ut av den kraft og myndighet til å leve virkelig i seier. I det Herren har forløst oss til å leve i. Han har jo forløst oss til det. Det handler om at vi må handle på det for å leve i forløsningen, og ikke leve på å se de gamle maktene igjen. Amen. Så sto det den andre siden her om, om, om det også. Vi er også rensa for å selv ha et eiendomsfolk for seg selv. et eiendomsfolk. Vi er blitt hans eiendomsfolk. Vi eier ikke lenger oss selv. Vi er forløst fra å være borte fra oss selv, borte fra vår egen vilje. Du skjønner det at vi er nå hans eiendomsfolk. Vi er hans eiendomsfolk. Det vil si at nå er det han som eier oss, altså. Og derfor er det så veldig viktig å forstå, når han har forløst oss fra å være egen eiendomsfolk eller være eiendomsfolk til denne verden Vi er nå forløst og er hans eiendomsfolk. Han eier oss, altså. Så må vi forstå. Jeg vil leve på hans eiendom. Jeg vil leve på hans grunnlag. Jeg vil leve på han, hva han er. Jeg vil ikke leve på meg selv og på det gamle. Jeg vil leve... Han er min eier. Jeg vil være på hans område. Jeg vil bare være på hans eierområde. Det er han eier, og han eier jo alt vi står på. Og han har fullstendig makt over alt sammen. Og derfor må du også forstå dette. Hold deg til Jesus. Han er din eier. Du eier ikke lenger deg selv. Du har kjøpt fra deg selv. Og du er nå fri. Og derfor, lev på det at du er forløst ifra det. La ingenting føre til gammelt eiendomsforhold. Det gamle eiendomsforholdet er denne verden. Det nye eiendomsfolket er vi Jesus. Vi lever på hans grunnlag. Det, han er vår eier. Og la han få lovvirkelig å eie deg. Derfor kjenner du òg Jesus. Jeg vil bare søke din vilje. Hva vil du med mitt liv? Led meg, Jesus. Gjør det du vil med mitt liv. Led meg. Og Den hellige ånd vil lede deg Den hellige ånd vil lede deg og gjøre det mulig for deg å leve borte fra det gamle eieforholdet i denne verden, da det eide oss mørket eide oss alt sammen. Men vi eies ikke av denne verden. Vi eies av Jesus Kristus. Vi er hans eiendomsfolk, og han er den som vi trenger virkelig hjelp til å lede oss til å leve på det han er i våre liv, for han er altså vår eier. Det må vi aldri glemme. Og jeg kjente at det er en voldsom vanskelighet for mange. Vi er forløst ifra det. og derfor skal du bare vite, Jesus, du er min eier. Eh, ta meg og bruk meg akkurat som du vil. Ta meg og led meg. Hjelp meg å leve akkurat som du vil. Og derfor trenger du også å ta til deg Guds ord og se hva du kan leve i, så troen kommer, og så gjør du hans ting og det han har gitt deg bud om. Og en ting jeg bare sier, som er Jeg snakker mye om kjærlighet, og det ligger meg ofte på hjertet. Det er nemlig dette. Det står det at en eiendomsforholdet vi har til kjærlighet på Jesu grunnlag, så er det bare kjærlighet som er grunnlaget. Det er bare kjærlighet. Der står det at hvis vi virkelig lever for Han som Hans eiendoms folk, så elsker vi våre brødre, så elsker vi våre søstre. Hvis vi hater denne verden, eller hvis vi hater folk rundt oss og våre brødre og søstre, så lever vi ikke på det grunnlaget at Han eier oss. For når vi er eid av Jesus Kristus, så elsker vi det Han elsker. Da elsker vi det Han elsker, og da holder vi borte fra det andre. For da siger vi på et annet syn, og jeg har bare lyst til å si til deg hold deg på det sted som du virkelig hører hjemme. For Jesus er din eier, og da har Han kalt deg til å leve på det. Han har også utfridd oss fra den onde verden. Det står i Galateren 1, vers 4 så står det, 'Han ga seg selv for våre synder' for å fri oss ut fra den nåværende onde verden etter vår Guds fars vilje. Og Dette var også det vi var inne på i sted. Han er den som altså har sagt at vi skal leve etter hans vilje. Når han har utfridd oss for den nåværende verden, så er det dette at vi trenger hans vilje. Og det står i, i Romebrevet tolvte kapittel at vi trenger, for å bli kjent med hans vilje, så trenger vår sinn å bli fornyet. Hvordan kan vårt sinn bli fornyet? Vårt sinn blir ikke fornyet gjennom at vi fokuserer på ting som holder oss til det gamle. Vi må fokusere på det som holder blikket vårt på det vi er av altså, oss i Kristus. Og det vil si, når vi søker Jesus i bønn, når vi søker Jesus fra vårt hjerte, når vi lovsynger Han, løfter opp Hans navn, når vi søker Han i Guds ord, osv., så, så forvandles vårt sinn. Fordi når vi søker Jesus, så kommer Den hellige ånd til i våre liv. Og så stiger til og med Den hellige ånd mer og mer opp i sinnet vårt og forvandler vårt sinn også. Og Derfor har jeg bare lyst til å si til deg, min kjære, at lær dette. Lev på at du søker etter Guds vilje gjennom Ordet, ved å søke Jesus i Ordet, ved å lovsynge Jesus mye, mye mer og løfte opp Hans navn. Ved å løfte opp også gjennom det ditt nye liv. Når du løfter opp Jesus, så løfter du opp ditt nye liv. Amen. Det medfører at du kommer inn i et helt annet fokus. Det er et helt annet fokus. Da lever du nemlig på grunnlag av hva Jesus er i deg. Halleluja! Og derfor er det så viktig. La hans vilje prege ditt sinn mer og mer. Ved å søke ham, så vil du oppleve Oi, nå ligger det i sinnet mitt hele tiden! Og sinnet fornyes, og da forstår du Du har en forløsning også i dette. Du er løst fra dette og lever på egen vilje. Herrens vilje skjer når jeg søker Ham og viser oppmerksomheten til Ham. Og et sjette punkt det er forvandling av vårt jordiske legeme. Høres det ikke det godt ut? Vi skal også bli forløst fra vårt jordiske legeme, for i dag så sukker vi voldsomt på grunn av at vi føler at vårt jordiske legeme lider. Det er så masse ting. Der. Og her står det i romene, altså Romernaset 23. Ja, ikke bare det, men også vi som har fått ånden som førstegrøde, også vi sukker med oss selv, mens vi lengter etter vårt barnekår, vårt legemes forløsning. Vi leg det lengter vi etter. Det er vi enda ikke. Vi er enda ikke forløst fra vårt legeme. Så lenge vi er på jorda, så har vi legeme. Vi har vårt legeme. Men en dag så skal vi bli forløst fra vårt legeme. Da er vi forløst fra vårt legeme. Og er det ikke det herlig, da? En dag å virkelig få oppleve å være forløst fra oss selv. Legeme. For det er ofte legeme, dessverre. Vi har så mye fokusering på, og det gjør at vi føler oss så svake og lever veldig mye etter de menneskelige ting, for at vi fokuserer ofte på det menneskelige. Men jeg har lyst til å si til deg her står det direkte at en dag så er også legemet blitt forløst. Det er borte. Det gamle er borte, og du kommer til himmelen og blir herliggjort. Det er nye legemet kommer frem, men i dag så er legemet til Et tempel for Den hellige ånd, står det i Første korinterbrev. Så står det dette Det er et tempel. Et tempel for Den hellige ånd. Det vil si Om du sukker over å ha legeme mens du er på jorda, så har ikke tenkt på at du skal aldri bli kvitt det. Du skal jo bli kvitt det en dag. Du skal bli forløst fra det en dag. Selv om du sukker over det, lidelsen du har i dag. Men jeg har lyst til å si til deg mens du er på denne jorda, mens du er på denne jorda, så skal du fokusere på Før legemet blir forløst ifra, så er legemet her nede et tempel for Den hellige ånd. Altså for å leve livet mens du er på denne jorda. Det er du mektig til å være ved at du har fått Den hellige ånd. Derfor legemet ditt i dag, som er den som er frelst, legeme, så skal du vite det. Det legemet skal du ofre og si Jesus. Dette legemet er til deg. Det er for at du skal leve i meg. Det er for at du ved Den hellige hånd skal bruke meg så lenge jeg er på denne jorda. Det er virkelig herlig å få lov til å leve Herren til ære ved at vi innvier vårt legeme hele tida. Det er et tempel for Den hellige hånd. Ta meg, Jesus. Bruk meg til din ære. Led meg. La alt det som du er i meg, og du vil ha frem igjennom meg, komme ut igjennom meg. Og så kan du også fokusere på å takke Jesus en dag. Så skal jeg også bli forløst fra mitt legeme. Så jeg kommer til himmelen, og alt dette svakhetene i et legeme er borte for alltid. Da er sukkeret ditt og alt borte. Er det ikke veldig godt å vite at det kan du se bort ifra? Det kan du se bort ifra. Det er herlig å se bort ifra det som i dag du sukker over. Det har bare tid, så er det over. Ikke fokuser på lidelsen, men fokuser på 'Å, Jesus', hvis jeg virkelig lider. For din skyld, så er det ikke farlig. Da vil jeg bare gå gjennom det også. For Jesus gikk jo gjennom alt. Hva tror du han led? Hva tror du han opplevde? Det var masse ting av lidelser, men likevel Jesus, han gikk frem til seier. Og dette skal vi også være i våre liv. Vi skal ikke gi opp. Vi skal leve på grunnlag av det Han er. Så vi også ser frem til Å, Jesus, jeg gleder meg til dagen da ditt legeme skal bli forløst, og jeg skal bli borte fra det legemet som jeg har i dag, og jeg skal bli herliggjort med deg, for at jeg alltid skal være i himmelen. Det er vidunderlig å se frem på den måten, istedenfor å bare sukke og føre seg tilbake til komfortabelhet. At alt skal være rolig i kroppen, liksom, så lenge jeg er på jorda. Nei, tenk bare dette. Jesus, jeg legger mitt liv som et offer for deg så lenge jeg er på denne jorda. For jeg vet hva jeg er for noe. Jeg vet jeg er tempel for Den hellige hånd. Jeg vet at Jesus, du vil bruke meg så lenge jeg er på denne jorda. Og jeg vil lide for deg. Bare for din skyld vil jeg ofre meg, Jesus, for at du skal kunne få gjort alt du vil igjennom mitt liv så lenge jeg er her på jorda. Og som sagt, så kan du glede deg over at dagen vil komme da også du blir forløst fra legemet ditt. Er ikke det fint? Å fokusere på en god måte, så du vet at da er det virkelig det beste alltid fremfor deg, å få løsning, Ta det til deg. Du trenger å forstå hva du er forløst ifra for å kunne leve i det. Tenk alltid på hva du er forløst ifra, så du ikke vandrer tilbake til det. Vit du er forløst ifra det, og så skal Herren hjelpe deg til å leve i hva du er forløst ifra, og hva du virkelig er i dag. Gud velsigne